Regnet skutta ut. Da er det på tide å stoppe å tråkke og gå ut av peering mode. Halvt minutt igjen. Bare ønske lykke til, gutter. Ja, lykke til. Lykke til. Lykke til. Bare heng i stoppen. Det blir bra. Det går bra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 go. Kom igjen. Bra start. Okej. Okay. Bra. Full fokus på god samling over toppen her nå. Helvete. Hva skjer? Jeg fikk en beskjed om only 10 case og free trial remaining. Det kastet meg han i stedet, det var ikke mitt. Helvete. Nei. Fått en ny kort. Spørsmålet er hvordan fikk jeg det, Nes. Ja, det er bare å finne fram. Det er bare å dra kortet. Ja, ja, ja. Du blir ikke avbrutt, det gjør. Ja, bra. Arne Øker. Dette er testet inngående. Du får lov å kjøre ferdig øktene du er i gang med. Du gjør det. Uavhengig om du går over antall kilometer. Ok, greit. Så da satt jeg på grunn. Ja. Da blir jeg for sliten, så skylder jeg på deg. Vi krysser fingrene her, Roger. Ja, hvis det ikke har endret noe i senere tid.
Nej. Det ska ju vara 280 sträck där. Har däckning på kortet så. Kör på gutta. Lycka till er och hör han där. Tack, tack. Lycka till, Johan. Tack, tack. Mått nu. Här är det. Ja, det går bra. Nu kommer den backen upp fra Femsen strax. Ta med oss farten inn i bakken. Bare for unnskyld, ikke en vatt, ikke føringen på opp her. Altså, 8 kilo. Bare ta føringsvatt opp her. Ja, det er det på. Rundt 4-3, tenker jeg. Ja, cirka. Arne går til føring. Igjen være passelig, være godt samlet over toppen her. Holde trykket til vi er oppe i marsfart nå. Ja, hun synes Morten ikke. Ja, det går bra. Hva som ser ut for deg sånn? Hvordan kjennes beina dine ut, Trond? Ja, det er usikker. Jeg kan ikke høre hva nå. Hvis du er usikker, så kan du gjerne vente litt til. Ja, Arne øker. Du kan forsøke å være litt bindeledde mellom den som tar føring og resten av gruppa. Så kan Morten og jeg slippe oss litt bak i når vi er ferdig med føring. Jeg er litt av luka her. Ja, jeg holder en litt. Nei, jeg kjemper. Bra, Morten. Bli med Morten frem nå. Her er Morten rykker. Arne går av. Thank you.
Arne Øker. Kjennes det greit ut, Morten? Ja, så langt er det bra. Ja. Si fra tidlig hvis vi trenger å justere noe, da. Om en eller to, Runar. Jeg hørte ikke hva du sa, Arne. Ligger du zone 1 eller 2? Nei, nå er jeg i zone 3. Helt lav zone 3. Det går bra. Ja, bra. Og zone 1, ja. Arne Øker. Det er bra, gutter. Det er Arne som sykner. Holder den litt i branden. Trond må også holde den og lage bindeledd til nummer 3. Det er bra. Jeg har økt høringssiden min litt her, Martin. Hva sa du? Jeg har økt min høringstid litt. Min? Nei, min. Nei, du har økt min. Arne øker. Ja, det er min som står på 90, Arne. Beklager. Sånn. For det måtte gjøre. Thank you.
farten øker. Har den gått av? Din här nå. Arne öker. Vita Luka. Første kneika inn har gjort. Ut granten nå til kommer sju. Samling over toppen der nå. Her må den øke. Arne går av. Hør på Morten fremover nå. Kommer farten inn her. Ja, har jeg forsvunnet? Ja, dere er her. Hvem var det? Du er her. Jeg ble kastet ut. Thank you.
väldigt lång. Ja. Jag har lagt koppling. Lägg kontakt. Har vi lite fart här nu? Lite grann träck, kom igen. Har ni ökat? Arne tøder inn til bakken, og så kan Morten ta føringen. Han kommer til bakken. Det var fint. Det er 3-7 foran Martin. Arne går bakerst. Minutter innsats herfra. Hver nå. Inn i rytmen. Ser ut. Det blir litt til å strekke laget. Hvordan kjennes farten ut, folkens? Hei til pus. Rätteste biten av saken har gjort. Hur var beina dina, Runar? Vi ses, vi må kjøre av gårde med Morten
Ron og Runar. Ja. Kanskje Thor kommer opp. Heng ned på meg, Thor. Ja. Ikke bruk unødig. Jeg har satt den forbi deg. Nei, jeg tror ikke. Jeg tar ikke over, men vi kan prøve. Da har vi 4-5 med Thor. Kjennes det greit ut for deg, Trond? Det går greit. Veldig bra. Morten har full kontroll. Jeg tror dere kan kjøre ut meg. Da er det Runar som styrer farten. Du har jobbet alle andre. Ja, på gutta. Bratteste biten av unna gjort. Så du nær. Ja, kommer igjen litt. To minutter til med innsatsrunden her, så er vi oppe. Jeg har vært helt ute av Discord lenge. Jeg er tilbake. Jeg har kjørt hjem til fint, Morten. Gå litt grann bare. Hva skal jeg gjøre, sier du? Gå av litt grann i front. Roer eller gå? Roer litt grann i front. Ok. Jeg mister kompanien nå. Så var jeg i måte. Ja. Det løser vi bra. Det er 6,3 kilometer igjen. Holde en front. Kom igjen, jobber for Runar, det er bra. Sett deg bak og gjør litt mer kraft. Ja, det er bra. Morten går ned til 3-4. Ja.
prøve å få litt til når Rune er straks over. Vi bare bygger fart her. Snart oppe. Ja, bra. Egnet på. Herlig, Rune, kom igjen da. Kom igjen, søkker jeg. Egnet på, da. Kom igjen. Rolig mitt. En, tre meter, kom an. Ja, nydelig. Vi har ikke mest oss nedover her. Kom an. Ja, Runar. Ja, samme deg. Bra. Bra. Arne tøller litt. Da har vi en liten knekker før vi skal nedover. Da må vi ta med fart inn. Det er 20 sekunder med litt ekstra innsats. Ta hjulet. Straks bilen ned. Kom igjen nå. Nei, Runar. Angrip den her, da. Arne går bakerst. Forsiktig over toppen i frontporten. Nei, Runar. Hold det litt trøkk til nå, så er vi ferdig. Bakken. Yes. Bra. Nei. Heng på nå. Bygger vi fart. Supertøkke. Hei, Jol. Bli med. Kjørt, gutter. Vi har klart å trø. Vi har trø litt. En halv kilometer igjen, bare. Vi har klart å mobilisere litt opp rulletrappa nå. Bedre å bruke krefter inn i trappa enn opp og opp trappa, enn å bruke det etterpå for å akselere. Thank you.
Kom igjen, vi er klar nå. Om 5, 4, 3, 2, 1. Kom igjen, trykk til. Ti sekunder til. 5, 4, og trykket. 3, 2, 1. Herlig. Fortsett å bygge fart. Arne går til føring. Sørg for at du ikke får noen luker nå, se bakover. Han holder litt. Kom igjen, Trond. Kom igjen der. 100 kilometer igjen. Kom igjen, det har vi. Nå er 5 straks. Yes. Kom igjen. 500 meter med spurt nå, kom igjen. Det klarer vi. Kom igjen, kom igjen. Ta ut siste nå. Strålende. Det er veldig bra jobba på slutten der. Bra innsats. Det kan ikke ha noe å gå og fikk. Når de mestrer dere på tidsporten opp, Vaksil. Det var ikke noe problem, Martin.